film og svart. Ja. Det ble ikke mye bra video. Nei, det gjør ikke det. Her. Sånn. Nå var det knapt der. Ja, sånn. Er det første gang på med sportsdirektør i Team Søregren Invest. Stemmer. I år som alle år så stiller de et sterkt lag. Var beste lag i fjor. Forventing noe av samme kaliber i år? Altså jeg har jo hatt noen år med pressenekt. Jeg har hatt noen år med full åpenhet, delvis åpenhet. Men i dag kan vel si at vi sykler for gult. The ja. Sky is the limit. Vi har en kaptein i Henrik, og det det han vi satser på. Det jo sånn det skal være, og i motsetning til en del andre lag så har de, dere hatt samme sportsdirektør i mange år til stede på rittet. Stemmer. Jeg syklet jo og var jo rytter før, det husker vi jo alle som årets mest aggressive rytter i 2009 tror jeg det var, og har litt TDG bak meg, men jeg har alltid vært misfornøyd med følgebilene, og startet mitt eget lag og var delvis fornøyd med følgebilene, men jeg var ikke der med de store kanonene, så da ble jeg alltid liggende bak med telefonen og for å ringe opp, og så skjønte jeg etter en regnfull dag i Treungen at faen Gustav, nå tar du saken i egne hender og tar og kjører følgebilen selv, så at det blir god oppfølging. Og det gjør jo suksess i fjor med årets lag, dessverre ikke noen trøyer, men i år satser vi på at det blir en trøyer i stedet for. Ja, det bra. Og til slutt, Gustav, har du fått gått gjennom hele albumet til Oral-B, det nye? Ja, jeg har hørt nummer for nummer mens jeg har ryddet hjemme og samlet tanken mentalt for dette rittet. Og det god musikk, det oral lyd, og det liker jeg. Da sier vi takk til Gustav Dreve. Takk like måte, Sebastian. Gustav knaller da. Ja, han er hard, altså. Ikke drikke helgen, da. Nei. Jeg drikker uka, så trener jeg igjen. Ja. Ja, nei, ikke. Fremmel for øl han, for så vidt. Ikke det. Og du da? Nei, jeg skulle jo egentlig sykkes. Men jeg hadde blodforgiftning. Jeg lå på sykehus i en måned, og da mistet jeg 10 kilo. Og det var bare muskler, i beina. Så han her, han ser jo lovlig ut, han. Se lenge. Er du frisk vask nå? Ja, helt frisk. Så nå er det bare å toppe meg litt igjen. Ja. Sitter her med Young Guns, med Emil i spissen. Det er deres fjerde nå. Ja. Internettet.
Är det några förväntningar? Har du några stora förväntningar i år? Nej. Det är liksom kommer lite an på fältet då. Ja. Ja, det är lite blandat i år också. Det är någon väldigt god och så är det ju som för att det är någon som är lite dåligare. Lite dåligare. Ja, ja. Ja nej, men det kommer mål som är Ja. Det är det som är mål, ja. Nej, alltså vi får se hur det utvecklas sen. Det kan vara vi har lite taktik på lur. Ja, det är ju Jag har bara två stycken så det blir lite Ja, det har också mycket att spille. Nej. Jag har stå så det Ja, det är kanske tanken att komma i ett brudd. Det kan för några klatterpoäng och en av tankarna. Ja. Definitivt. Du är ju en explosiv kar Emil och ja. Du har ju kanske lurt att det går lite ojämnt och inte bara knallhårt i länge i längden. Ja, där har du läst mig gott alltså. Ja, har det. Ja, har det. Ja, men du får lycka till gutta. Jo, tack för det. Då ses vi bara. Det gör vi. Här har vi då sportdirektör och ledare i Team Uni. Ja. Yes. Hva forventningen i år, Andreas? Forventningen i år større enn noen gang. Ja. Ja. Det går jo rykter om at menyen vil trekke seg hvis ikke det blir noe trøye. Det kan godt stemme, ja. Ja. Så høye forhåpninger har vi. Mm. Sondre og nye lager er mange nye ryttere. Sondre kjenner jo jeg fra før og vet at han kommer til å gjøre det skarpt. Har du noen forventninger til folk som Dag Øyen og resten av laget? Det er et helt nytt lag i år. Veldig spennende oppbygd lag. Vi har noen front, noen i hovedfelt og noen som kommer til å ligge langt bak. Ja, litt som før altså. Litt som før. Bare vi har noen med på toppen i år. Ja, ja, ja. Så er det maskot da. Det har vi også. Ja, ja. Lille Balto. Da ønsker vi meny lykke til. Takk skal du ha. Legg merke til nummer 12 her på Team Meny. For mange et uskrevet blad, men for de som leser bloggen hans, så vet de at han er en brutal utøver. Forventninger da, Sondre? Nei, sier det. Henger på. Henger på? Ja. Ja, nå har du jo hatt en sykkel som har gått ad undas og måtte få ny. Og... Så det er jo... Det er ikke alt som er på stell, Nei. Men du er vel kanskje den med størst kapasitet i feltet? Stian Lillevoy er jo med. Ja, men han rapporterer så være i fryktelig form. Team Spin er bare å avskrive med en gang. Ja, Nei, vi får se, vi får se. Ja, hvordan er det? Føler du deg som en klatrer, eller er du... Jeg satser på slettene. Slettene, ja. Lange. Lange og seie sletter, ja. Med litt motvind, eller... Ja, ja, det går fint, det går fint. Ja. Hei, Andreas igjen, ja. Du... Hei, overalt. Ja. Øyvind Gunnarsen, lagleder for Team Brekke Sport. Ikke snakke med han, Øyvind. Kristoffer Eppland fyller opp foreløpig. Hva forventningen i år, Øyvind? Det går jo på at Rose har trent kjempehardt i år. Han har syklet en del, ja. Ja, det har han ikke gjort på noen år. Han har jo ikke jobb. Nei. Så det blir jo bare sykling. Men det går jo rykter om at han skal flytte til USA. For at kjæresten skal forfølge en musikkkarriere. Han skal jakte proffdrømmen. Så ta den med litt tanger. Det gjør du også, Øyvind. Hva hadde jeg tenkt? Ja, Kristian. Ja. Står her med deg. Du har jo vært en trofast hjelperytter i mange år. Har du noen egne ambisjoner, jo? I dag går Eppeland på seier, så vi får hjelpe ham. Vi trekker ham på bakken. Det går jo rykter om at Brekke Sport trekker seg etter året. Han har jo ikke vært i stedet på riktig på noen år nå, og assosiasjonen til Bjarne Riis går jo. Nei, han har meldt sin tilbakekomst neste år, sterkere enn noen gang. Lovet å stille med radiokommunikasjon for hver enkelt rytter. Ja, og dere måtte kjøpe den via Brekke Sport da, for en billig penger. Nei, det var så dårlig samvittighet at nå, i år så han spante alt, og bare gå opp og hente sånn. Ja, ja. Her får lykke til. Jo, takk. Og Kristoffer, du blir hauset opp som lagkaptein her. Ja, men det er jo ikke, men det er greit. Ja, jeg kan forslå storfavoritten. Eivind Eliassen. Det må jo være bra. Ja, det, men han har visst syklet 200 mil i år, så vi får jo se. Ja, ja. Vi gjør mot beste. Ja, så i bakgrunnen har vi Martin. Kan ikke forvente å få noe hjelp av han i dag. Han sykler egne sjanser. Du vet ikke om du skal helt opp, nei. Martin sa. Så allerede ser på hvordan han gjør. Her står vi da med publikumsfavoritten, Trond Eivind Eliassen. Klar for sin andre TRG. Og hvordan forhåpninger er det i år? Som sagt, publikumsfavoritt med over 50% av stemmene. Ja, men jeg har faktisk blitt begrenset litt i lagetaktikken. Men jeg skal være road captain på bussen. Road captain på bussen, ja. Så jeg har med ekstra forsyninger. Ja.
Det blir ikke noe tull I år altså. Det sies jo at du har syklet 200 mil og bare hørt på nye plater til Oral-B. Ja, det orkaskader, det med sykkel. Ja. Ja, men det høres bra ut. Så jeg har fått syklet. Da ser vi noen legger som har litt betydelig mindre. Det ikke det. Men det synes jeg... Det synes jeg. Hva synes du selv, Karle? Her er det for flott de leggene. Det er det. De, ikke som de leggene som kommer der. Satan! Hei! Alla. Greit, da har vi... Danilo Paulini, du tilbake I det gode selskap I Team Spin Oslo Sportslaget. Han ligner faktisk på Paulini. Ja, Danilo Paulini. Jeg håper han ikke har tatt noe kokain utenom sesongen. Jeg håper jeg vasker det vekk, for det ikke synes. Nei, du får heller klinne litt på nan utover. Og du jo lett gjenkjennelig I feltet med den fatalt stygge tatueringen på leggen. Ellers så ser du ut som en syklist I år, altså Daniel. Jeg har store okay, forventninger. Er det litt for store I overkroppen, tror jeg? Ja, så store det nok ikke. Men når du ser Robin I bakgrunnen, da det. Da blir jeg liten. Gjør det. Og Terje ser faktisk overraskende lett ut. Får ikke noe svar der, det betyr at han kjempeform. Superfokusert. Direktør Mats Møller Helgesen. Forventninger for det? Jeg tror det blir bare ritt. Nå har det startet veldig fint vær, men synes du skyver litt til. Passer vel rytterne ganske bra, tenker jeg. Så jeg tror det kan bli et knallbra ritt med mange sterke rytter I dag. Ja, det jo en del nye rytter I år. Blant annet han I bakgrunnen der, nummer 12. Det jo kanskje TDGs største forhåndsfavoritt gjennom tidene. Kompensert seg til VM I triathlon, og det jo kanskje litt I overkant, sier Norden. Ja, det... Men vi får la tvilen komme til ordet. Han mente selv han ikke var han skulle prøve å henge på, sånn. Prøve å henge på, ja. Ja. Ja, men det ikke alltid ambisiøse ryttere, så det blir bra. Ja. Nei, jeg tror det blir spennende, for det helt åpent hvem som kan vinne. Så sies du at du har en assisterende rittdirektør som veldig dreven og kan mye. Ja, det måtte gjøres noen endringer på det administrative før sesongen, og vi tenkte at hvis vi skal hente inn noen, så skal vi like godt hente inn den beste. Og det var et såkalt mastermind som han blir referert til I sykkelmiljøet. Ja. Så Sebastian min side I dag, og det gleder jeg meg til. Da ønsker jeg deg et flott ritt, direktør, og så... Ikke så. Det blir bra. Nye, så det jo... Jeg har sikkert fått innføring I det, men det jo felleskjøring til Unilever, så dere kan sikkert synes at det veldig tregt og kjedelig akkurat da. Så det lov å holde litt tempo opp der, ikke bare... Litt grann, det skal være hyggelig, det skal være hyggelig. Det skal være hyggelig, ja. Alle skal være mot til Unilever. Andre, alle skal være... Det viktig. Så hvis noen sier at det roende tempo, så blir det roende tempo, sånn det. Det bra, men prøv ikke å ligge I en klinge, så slipper noen bli påkjørt, for det langt til sykehuset, og det kjedelig. Så bare opps på det, vi har ikke mer sykebil, sånn, vi ikke tror for oss, så vær litt forsiktig, altså for egen sikker. Ja, men jeg plaster. Det kan ta det meste. Vi har bare ett alvorlig UL så langt på 8 år, så vi håper at det fortsetter, og det var Davids beste nå, så det var greit. Bra, nå starter vi om 2 minutter. Da TDG 2015 offisielt I gang. Ja. Spennende her. Her kommer de, og her sprutes det.
Blir det noe fall? Åh, oh, skal du gå rundt? God formiddag, Kristoff? Nei, det vet jeg ikke, altså. Jeg kjenner jeg har tunge bein i dag. Det var et dårlig oppsikt for løget. Ja, Luka ute. Ja, nedi. Her vi på halen debutant Mats Bekkedal. Dette før start i Hynnekleiv. Ser ut som han sliter litt, Mats. Ser utvilsomt sånn ut, mastermind. Han har jo masse muskler, den gutten, men det spørs om det for mye, altså. Men etterlengta ut tilbake foran her, for ja. Så han ligger veldig bredt ut med grønnsa. Ja, det tar mye vind. Gjør det. Han gjør seg stor, og det jo selv en fordel. Hvis du skihånd på, så det bra. Ja. Men ikke syklist. Nei. Nei, nei, nei. Ja, da har akkurat spurten vært, Mats, og hvordan gikk det?
Vi kan vel si at det kanskje var en liten overraskelse. Det var unge Emil Eliassen fra Team Qatar Road Racing som faktisk hadde en meget bra spurt der. Ja. Og tok 8 poeng. 8 poeng, ja. Ja. Og så på andre plass var det fra, det var en debutant fra Meny Arena. Det var Raymond som tok 6 poeng der, på en fin andre plass. Og så var det to andre som var spurtkanoner der. Det var Bjørnar fra laget til Gustav Sørengrøye og Torstein Kristiansen som kom inn på en fjerdeplass. Så snakket litt med Kristiansen. Han hadde ikke helt troa selv, og det kan kanskje virke som at all den løpingen tynner ut de eksplosive muskelfibrene, som veldig viktig når du skal spurte. Så det blir spennende. Det kommer jo en spurt til om en del mil, så I de dype skoger I Åmli, så vi får kjøre til klatrespurten nå og se om kanskje det etablerer seg noe brudd mellom disse to punktene. Ja, jeg spiller jo på fotballag med Emil som vant, og han jo dødseksplosiv. Det spennende om han greier å henge med til neste spurt. Det jo ganske essensielt for å vinne trøya, og I hvert fall plukke noen poeng der. Ja, vi har jo alltid tenkt på han som en sammenlagt kandidat. Han vant jo blant annet den hvite ungdomstrøya I fjor. Beklager. Jeg hadde egentlig trodde at han skulle gå for sammenlagt, men kanskje han en sånn all-round rytter som kan gå for hele pakka. Så. En litt Daniel fra gamle dager, kanskje? Ja, og Daniel klokka inn på en fin sjetteplass her og plukka med seg ett poeng her. Ja, så, verdt å notere. Hvis han går I brudd og alt annet rykker, så kan han fortsatt ta den grønne trøya. Ja, det meget spennende her I dag. Vi får bare komme oss tilbake, spurten. Det gjør vi. Da har vi første rytter som har måttet slippe. Det Dag Øyen for Meny. Kommentardag, det tungt? Ja, så mye opp på bakken, det helt jævlig. Ja da, men om du holder jevnt tempo så faller nok flere av, så kan det være du havner I en gruppetto. Så kommer da... omlisettene, kommer ikke vi snart da? Ja, ja, snart. Da holder du gående, Dag. Det gøy å fullføre. Jeg sliter. Ja, ja. Men jeg med. Jævlig ålder. Det så mye opp på bakken, du. Det gikk så fort etter den spurten her, det jo helt umulig å henge på det. Så havnet jeg I vinden bak I der, det var helt jævlig. Ja. Ja, ja. Skal jeg få kare til Åmli? Ja, men før Åmli så kom jo den verste I klatterbakken da. Det. Satan altså. Jeg angrer så jævlig. Hvor ligger du nå, Kjetil? Legger jeg 30. I satan og treikt. Nino. Der andre mann som har måttet slippe, nummer 6. Nå går det tydeligvis veldig høyt tempo her. Som Eivind Eliassen, men... Eliassen hadde jo de desidert største forhåndstempene. Det hadde han. Jeg må bare holde det gående, du ikke sist. Ja, det en bak deg. Da vi her ved klatrespurten på Eppland... Heia? Eppland Kleiva. Ja. Hvordan står det til med poeng til vinnere og så videre her, Mats? Skal du komme inn og se litt på løypeprofilen, så vil du se at nå har vi passert spurten. Og inne I området rundt her, med litt sånn opp og ned før Dølemo. Før man da klatrer cirka en kilometer fra bunnen av bakken, og på toppen her. Ganske slak, forholdsvis slak stigen, ja. Men lang. 800-900 meter. Ja, og den tøff nok når du har litt ljus I beina etter spurten og ja. Sånne ting. Vinner på toppen der får 10 poeng. Andreplass 8, tredjeplass 6, fjerdeplass 4 og femteplass 2. I mål så deles det jo også ut klatrepoeng. Ingen til vinneren, han vil jo få gul trøye. Mm. Og det lønner seg da, du på toppen her på Eppelandklæret og plukker med deg godt med poeng, så har du, får du en plassering rundt I området her på toppen av, I mål, så kan du ligge godt an til å få klatretrøye. Ja. Det klart, det skal ikke holde å bare vinne her oppe. Nei, du må henge med. Du må bevise deg de virkelig tunge fjellene for å kunne vinne. Så det blir spennende. Vi forventer å ha de her ganske snart, så hvem som vinner denne veldig vanskelig å si. Det blir interessant å se hva slags taktikk de forskjellige lagene har. Ja, du kan jo brenne kruttet for tidlig ved å ta denne spurten. Det har skjedd ganger før. Det mange som får kjenne det her, og denne bakken notorisk kjent for at den deler feltet. Ja. Og de sterkeste rytterne følger med, mens de andre detter av. Og nå har vi allerede sett en par rytter dette av. Nå kjørte jeg riktig nok unge Eliassen forhåndsfavoritten seg opp igjen på bilkøen. Men her tror jeg nok at vi får se mannefall oppover ja. Bakken her hvis de kjøres. Det var, det verdt å nevne at det ikke var noe brudd enda, 5 kilometer før spurten. Det spennende å se hvordan det ligger an nå. Ja, det blir veldig spennende.
Det bara få på de tunga gira och blasta ner. Du får väck den taska och bränner kalorier nu. Spräckt Bäckerdal. God jobb Martin. Här har vi då ett solobrudd av Martin Hemme på Team Ny. Du ser han har gått fra i front och han har Kristian Litangen liggende cirka 100 meter bak som prøver å komme opp. Jeg vet ikke om de prøver seg sammen, men veldig spennende. Det langt til Gautefall herfra, Sebastian. Det det, og du skal ha ekstremt mye å tråkke med om du skal greie å komme med som førstemann her etter solobrudd. Veldig spenstig, jeg liker ambisjonsnivået, så det blir interessant å se hva han kan få til der også. Ja, det vel nesten lurt å vente inn Kristian her, så du toende. Du sparer mye krefter på å ligge på hjul. Gjør det. Ja. Så mange, og så ligger feltet... Ja, det merkelig. Faen... Et 50 cirka. Ja, du må kjøre altså. A little fight in here. I like that. It's all part of the plan. En liten kneik her nå som kan bli tung. Så vi Emil på bakenden. Han har sett sprekutter av, men har gått på spurten. Hvor mye sitter han med igjen da? Her det debutanten 7 som foran og trekker den. Det har jo ikke lag, så han har jo tatt på seg selv for gøy. Kristian Gunnarsen har snart og dratt Henrik helt opp, og han kastet alle flaskene. Ja, men det nærmere nå også. Det Han kvitter seg med all vekt nå, Henrik. Så nå skal det avgjøres, og de ikke mange meterne bak. Men han la Kristian gjøre jobben her. Det smart. Det spiller ut han, og så kan han eventuelt rykke ifra. Kristian vet jo også det at han må gjøre all jobben, skal de... Ja. Han vil jo, Henrik vil jo ikke kjøre igjen sin lagkompis, så... Det blir jo hyrespennende.
Ja, den selmer på. Her, den siste tøffe bakken, og her går Henrik ut. Henrik går. Oi. Her men drar han opp Gunnarsen. Gunnarsen og Stig Arne har han gått for tidlig da. Han er stiv. Han er pottestiv. Og han blir kjørt rett ifra her av sin lagkamerat. Men Christian følger lett altså. Det er nummer 2 og 3 er det vel fra i fjor? Ja, det er veldig, veldig spennende. Og han greier å holde bakhjulet vel. Eller får han en liten luke der, Henrik? Nei, det ser ut som han skal holde bakhjulet der, og nå er de slagt nedover, og... Oi, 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 dette har vi aldri vært med på før, at det er to som ligger her. Da kan det bli et taktisk spill. Og vi klarer ikke se Stig Arne. Stig Arne, hva fikk det? Han er kokt. Det skal nå stå mellom Henrik Stenfeldfoss og Christian Gunnarsen. Nå tror jeg Henrik gjerne ville ha Christian fram igjen, men nå tror jeg nok ikke Christian kommer til å dra så mye mer. Nei. Så at han får igjen for sin jobb i sted. Nå kan vi allerede begynne å diskutere i en spurt. Hvem tar dette, Mats? Jeg tror vel at Christian Gunnarsen har en liten fordel i en spurt. Han er jo en eksplosiv rytter. Men det her kommer litt an på hvem som har mest fyrt. Ja, han prøver igjen, Henrik, og det fra front, det er ikke mange som gjør. Jeg tror kanskje han kjenner litt på det at han må ha de meterne. Ja. Men får vi se, nå går det seg ned og begynner å spille. Oi, og Christian han står på sitt, han skal ikke frem. Det holder han, gjør han party, tror jeg. De har såpass god luke ned at det er ingen grunn til å bli stresset av dette. Så han må bare ligge nå og være obs på... Men Henrik, det er jo klart at Henrik må jo ikke gjøre all jobben her. Han, det er klart Stig Arne ligger langt bak, men han kan bare... ta foten av pedalen, holdt jeg på å si, og roe ned. Det er jo såpass langt ned til neste mann at... at du ser Christian Gunnarsen har ingen interesse av å kjøre. Nei, det går ikke fort nå, altså. Hva er det Henrik prøver å si til Christian da? Det er jo nesten bedre å følge her, vet du. Ja. Håper de filmer hvor jeg er oppe. Ja, han... Oi, der går Christian! Der går Christian, han ligger på! Oi, utfor bakke! Og det her blir fryktelig spennende, og han får en bra luke! Oi, han får en bra luke, og... Han legger seg i bukken, og greier Henrik å følge her da! Og det går fort her, hvis vi kjører 70 km i timen utfor her nå. Og det er ikke lange biten igjen, de kan nesten se mål! Han greier jo ikke tette luka! Nei, men det blir ikke noe større heller, men Henrik, nå må du ta den. Nå må du legge på det tunge giret. Skal han greie det her da? Det her ser jo veldig ut som det er Christian Gunnarsen som skal greie, men kan han greie å komme seg inn på hjul igjen? Det er det det handler om nå. Ja, nei, nå blir luka større, og Henrik ligger ikke i bukken engang. Han tar mye vind nå. Det her ser ut som det blir Christian Gunnarsen sin store dag. Har du et siste gir da, Henrik? Det er jo mulig å gå for tidlig. Luka blir ikke større. Det er de 15-20 meterne, men de er tunge og tette. Og nå kan Gunnarsen se mål. Jeg synes han kanskje kommer litt nærmere. Da har vi mål der oppe. Må du legge deg i bukken, Henrik, om du er dyp. Ja, nei, den har nå blitt luka mindre. Han kommer! Kan han ta den igjen? Dette er fryktelig spennende, og Christian er kjørt. Han er kokt, som Kakestad ville sagt. Ja. Og han kommer! Oi, Henrik kommer! Og Henrik kommer opp på hjulet! Han hviler ikke, han skal bare rett forbi. Og har Christian nå å komme her da? Henrik går forbi, og nå er det så spennende. Nei, dette tar Henrik. Han kan ikke tette den! Han må i seg, og Henrik! Stenfeldfoss vinner Tour de Gautfold. Ai, ai, ai. Så dramatisk har ikke avslutningen i Tour de Gautfold vært på alle år.
Jeg ville gledesender. Satan! Jeg var sikker på at jeg hadde tapt. Satan. Gratulerer, Henrik. Du nå vinner av Tord Gautfall. For første gang. Det bare å bøye seg i hatten, eller hva de nå sier. Takk for kampen til. Ja, du får nesten gjøre det. Her har vi Stig Arne som gjorde en ekstrem jobb. Enda det! Satan og godt deg! Faen heller! Han er super, Stig! Det er litt tungt å innrømme det, men Gustav, ekstremt god lagtaktikk der å sende ut Stig Arne. Nå tok vi en og en ut, og det funket. Det funket som faen. Så dere det? De bare dro de. Gang på gang. Da nærmer vi oss det taktiske geniet Gustav Sørlegren Dreier. Bak han så har vi vinneren av TRG 2015. Og tredjeplass Stig Arne Ryeng. Ja vel, Gustav. Endelig ble det gul trøye. Det var deilig. Ja? Det var veldig, veldig deilig. Vi har det jo på film. Det var ville jubelscene. Taktikken funket veldig bra. Ja. Stig og Erlend og Bjørnar... Dette er nok et tungt år, Martin Espeland. Det går rykte om at du har Sell Racing Rabbits er høyaktuelle til å signere deg neste år. Det er comeback i sirkuset. Jeg sykler bare dårlig, så jeg kan bli løst utenfor kontrakten. Det forstår jeg der. Ja. Det er jo en god plan. Kom og rose. Skal han få høre virksomhans på der? Nei. Oi. Kanskje en av de bedre målgangene vi har sett i TDG-historien. Å, fy faen! Det er noen som må tøye de beina der, tror jeg. Ja, eller Eliassen. Det er ikke noe mål i dag. TDG-fotografen. Ja. Det er bra, eller? Herlig! Der kan du vise meg nå hva det er med det her hjulet. De vil rett og slett ikke gå rundt. Det er da sykkelen til Sondre, som nok føler nå at han skal være med neste år også. Det er godt jobba! Ja, Kristoff. Vi må selge dem. Kristoff, ja. Var det tungt i dag? Det var gysla tungt i dag. Ja. Det var ikke spinn sitt år, altså. Nei, i år, vi satser litt på andre idretter i år, altså. Vi var sinne av trening i år. Ja, bommet totalt. Det er typisk russetaktikk, det. Ja. Men det er godt, dere lader opp til jubileumsåret når vi skal opp den grusbakken der og up and away. Om to år, da blir vi farlige. Ja, da ryktes du at gruskongen Sebastian Asperheim skal være med. Ja, det kan faktisk ikke se bort ifra det, altså. Nei. Men det er gøy noe andre å gjøre. Ja, det kan ikke være spindommen hans hvert år. Nei, så det synes jeg var hyggelig. Ja. Det synes jeg var veldig gøy i dag, så det er en fin tur. Hva tenker du? Kamp i begge veiene. Halvveis opp i bakken.